Hei, du har sannsynligvis sett flere Hollywood-filmer der terroristene planlegger å sprenge bygget for å så late som de går ned med skuta mens de egentlig lister seg ut bakdøra. Det er jo en ganske typisk historie. Ikke så veldig kreativ, det har blitt en klisjé, men allikevel så er det en ganske naturlig reaksjon på en sånn situasjon. De fleste ville jo prøvd å rømme ei skute som sank, og hvis du i tillegg hadde noe med senkingen å gjøre, at du da kanskje prøvde å gjemme deg i etterkant og heller spille hele situasjonen til din fordel. Sånne ting som det her er jo veldig lett å få oversikt over når man ser en spillefilm, fordi man får hele bildet, man får begge sider, man får sett alle fasettene, sånn at man får ja, full oversikt. Men i livet derimot så er man tvunget til å ha en subjektiv deltakerrolle, noe som gjør det veldig lite sannsynlig at hvert enkelt individ kan få full oversikt. Og det utnytter jo massemedia, politikerne og spesielt bankene til sin fordel. I lys av det her så vil jeg gjerne gå tilbake igjen til andre verdenskrig, og vi vet jo alle at tyskerne invaderte Russland og vekket den sovende russiske bjørnen. Men det ikke alle vet, det er at tyskerne ble finansiert av amerikanske krefter. Så sånn sett så ble jo Russland invadert av USA. Men den sovende store russiske bjørnen den slo hardt tilbake og tvang tyskerne, eller USA, i retrett, sånn at de måtte da trekke seg tilbake igjen til Berlin. Og mens de trakk seg tilbake igjen til Berlin, så fikk de litt spillerom, og de gjorde som hvem som helst andre ville gjort på ei synkende skute. De planla å rømme og ta med seg pengene ut bakdøra, og så spinne hele situasjonen til sin fordel. Den nazistiske økonomien, personell og kunnskap rømte over til både Sør-Amerika og Nord-Amerika, og forplantet seg i den amerikanske økonomien. Så vil jeg også gå enda lenger tilbake i historien, til Romerrikets fall. Vi har jo blitt fortalt at Romerriket falt, men det stemmer ikke, fordi Romerriket gjorde som nazismen, de gikk over i en annen form, og det var nettopp religionen, eller til den romersk-katolske kirke. Og den romersk-katolske kirke gikk over til enda en ny form, og det var kapitalismen. Nettopp den samme kapitalismen og det sentraliserte banksystemet som var med på å finansiere det tredje riket. Så sånn sett så var nazismen kapitalismens manifestering. Og Adolf Hitler kom jo nettopp fra en romersk-katolsk familie. John F. Kennedy, han prøvde jo å avskaffe det sentraliserte banksystemet, og vi vet jo hvordan det gikk med han. Siden John F. Kennedy så har samtlige amerikanske presidenter blitt kjøpt inn av de romerske blodlinjene. Frem til i dag, hvor Obama styrer, eller Obama er president. Og Obama, han er muslim, og islam, det er det mange som ikke vet, det er en kopi av den katolske ideologien. Du kan bare se verden over, så er moskeer og katolske kirker bygget side om side. I tillegg så er religionene identiske. Så sånn sett det vi er vitne til i dag er Romerrikets høydepunkt, hvor de har kommet til et punkt hvor de har gjeldsutsatt hele EU og USA av den hensikt for å nettopp kapre land gjennom en planlagt bankkollaps. Fordi at de er ikke så veldig opptatt av prosjektene. Det de er opptatt av er sikkerheten som stilles i bakhånd. Altså bankene er alltid opptatt av det. Og det er nettopp for at kollapsen skal brukes som en måte å få verdens land på billigsalg, sånn at eieren av banken som trykker penger i hytte og pine ut av luft, kan komme inn og kjøpe opp alle verdiene, og sånn sett så er det Romerrikets måte å kapre land på i 2016.